Og da takker du. Hva takker du for noen ting? For svaret er på vei. Gud har svart, for det er ja, amen, allerede. Det er ikke ja, kanskje, om Gud er på godt humør. Han svarte på mailen før du sendte mailen. Han svarte for 2000 år siden på alle dine behov. Det er ja, amen. Det her kampen i kristenlivet er ånd, sjel og legem, og skjønner de her tingene. Det er derfor vi tror på det med tsunami. Lars nevnte også kroppsdeler som ikke finnes til begynner å komme til. Varfor? For det er allerede ferdig fra Gud. Det tror jeg er noen av de tingene vi kommer gå. Jeg har preket om det 30 år. Jeg har sett kroppsdeler bare på bilder som har blitt endret. Men jeg har aldri sett fysiske fingre og sånn vokse ut. Men det blir jättekul. Det blir en bra dag. Er du ikke enig i det? Når vi begynner å se, det skapas nye ting. Jeg la ut en ting på Facebook nå siste uke fra en kar som ba for en, jeg tror det var, om det var foten eller om det var hånden, jeg husker ikke helt nå. Og så, som var kutter, og så vokser fingrer og allting ut. Midt foran hele menigheten. Det er jo ganske ok. Da begynner det å bli ganske bra. Ja? For Gud har gjort ferdig alle de her tingene. Og når man leser om disse store Guds generaler som var på 50-tallet og litt før det også, og litt slutten av 1800-tallet, så fikk de se, de var inne i himlen, og nå skal ikke vi springe og søke Gud, og jeg vil komme opp til himlen, jeg også. Hvis Gud tar det dit, helt greit, men ikke begynne å jage etter det. Ja, men disse her ble tatt opp, de så da lagerlokalet, de så der var det armer, der var ben, og der var det og det, og der var øyner og ører og sånne ting, og der var hjerter og indre organer, så det var lagerrum i himlen som allerede er ferdigt. Men vi begynner ta det, for tala ut det, så begynner det skapas de ting. Amen. Jeg møtte en sånn mann nu bare for 2 uker siden, som jeg nevnte, Ian Andrews. Over 70 år, en enkel bibellærer som er veldig lugn og rolig. Han får se Down syndroms helbredet for hele menigheten. Og det var pastors barn. Forvandlet hele ansiktet, ble snudd når alle så på det. Autister ble helbredet. Kroppsdeler som ikke finns, øyne, det er bare 2 hull, så kommer Gud og lager 2 nye øyne. Vet du, da begynner det bli ganske bra. Tror du det blir kø til kirka da? Ja, du behøver ikke reklamere någonting då, vet du. Det er bare for da begynner det skapas någonting. Vi har snakket mye om John G. Lake. Lars studerte han mye når han gikk på lederlinjen, hadde han som huvudoppgave. Han forkynner som dro til Sør-Afrika. Utan någonting, hade inte pengar, hade 7 barn, tror han hade, om jag inte husker helt fel. Frue är på väg på färja, har fortsatt inte pengar till att betala biljetter, men som står i kön på vägen i färja så får han pengarna och går in på färja. Varför? För han gav bort allt han hade. Nu säger jag att du ska göra det, men det var han som fick uppgave. Han tjänte då i starten av 1904-1905 $50,000 i året. Det är ganska bra lön idag. Eller hur? Det är cirka 450 000. Då kände han det. Han kuttade den jobben för Gud kallade han att vinna människor. Och på 5 år har han tränt upp 650 eller 1200 medarbetare och plantat 650 menigheter på 5 år. Folk döde som flugor av olika sjukdomar. Han bad för dem, han jobbade samman med dem. Och de lutade på, varför blir inte du smittad? Varför blir inte du sjuk? Uppståndelseskraften bor i mig. När den basilerna, de sjukdomar, de plagorna träffar min kropp så dör de, sa. Ja, men det går inte. Jo, ta ut det som fradgan som är den mannen som ligger där. Check om det är någon basiler där. Ja, det kryr av dem, sa de. Lägg dem i min hand så skulle du se att de dör när de träffar handen. Så gjorde de det, de döde när de träffar handen. Han drog hem till USA efterpå, i Washington, Spokane. Så startade en healing room och på 10 år så hade de 100 000 dokumenterade mirakel. 33 om dagen. 33 varje dag i snitt som blev helbredd, dokumenterat. Det var USA:s friskaste stat på den tiden. Det fanns 2 sjukhus och på löpa de 10 åren fick det ena lägga ner för det var inte nog sjuka längre. Så det var bara 1 sjukhus igen. För han hade ett healing room. Det var en man som reste sig upp, fick med sig själv och andra och de hade kun Guds ord och bön. Det är det vi håller på med. Det är det vi uppmuntrar och kommer igång med mer och mer. Vi som menighet, vi ska se de här tingen ske mer och mer. För vi har fått delegat all makt och helbreda all sjukdom, all plage, all,
all demonisk aktivitet, spedalsk og så videre. Vi har fått delegert den makten alle sammen. Ikke noen store forkynnere. Tror ikke på store forkynnere. Tro på en stor Jesus. Og han bor i deg, og han bor i meg. Og når vi tør å ta steget, nå ser jeg ikke du skal hoppe på og få arm og vokse ut, det er ikke det vi prater om. Ta et steg, begynn med deg selv. Er det noen ting som ikke funker, begynn å tale til kroppen din. Begynn å tale til omstendighetene, se at det fungerer. Ta museskritt, ikke hopp 10 meter med en gang. Men begynn. Når jeg kom med i 1985 og ble åndstøpt, nyårskjelden 84-85, hadde jeg vært oppvokst i kristet hjem, vært borte sånn 3-4 år, sånn cirka. Ikke aktiv mer ute på fest enn det, men kom tilbake da den nyårskjelden ble åndstøpt, begynte å be for syke første dag. For å bli helbredet selv i ryggen. Og jeg vet ikke om jeg har noen spesielle gaver, jeg vet ikke om jeg har noen spesiell tro, men det funket. For jeg leste i Markus 16, vi skal se på det neste time, at disse tegn skal følge den som tror. Og da trodde jeg på det. Det var det jeg fikk inn med morsmelken. Og det funket med en gang. Og det vi vil formidle. Det er det vi vil ha ut. Ikke at du skal bli noen som skal springe etter mennesker. For det står ikke at du og jeg skal følge tegnet under. Det står at tegnet under skal følge oss. Men mange kristne springer etter tegnet under. Så fort det kommer en predikant som de har hørt om noe. Og kjære Gud, de fleste av dem ikke noe å høre på heller, dessverre. Men sånn er det. Men da springer han har kanskje noen ting. Kanskje det er min dag i dag, at Herren ser til meg gjennom honom. Og så venter man på at man skal få noen ting gjennom noen annen. Og så er det den som blir Gud. Om vi skal være helt ærlige. Er vi enige i det? Men det er Jesus. Den tror jeg selvfølgelig at Gud bruker mennesker. For han bruker kun mennesker. Men hvis vi blir avhengig på den måten, da begynner vi å reise og bruke penger på masse fly hit og fly dit. Og vi har jo reist og gjort for å ha opplevelsen av Gud kaller, det er ikke det vi prater om. Men hvis det blir måten man jobber på, så blir det mennesker som blir greit. Så blir man skuffet og skuffet og skuffet og skuffet. Og så lurer man på, Gud, hvorfor svarer du ikke? Og så har han svart allerede. For 2000 år siden. Eller hur? Du, ja og amen. Så du prøver ikke å bli frisk. Du er frisk. Men det er noen som prøver ta din helse. Det er tyven som stjeler helsa di. For helsen har du fått. Djevelen prøver å ta din frelse. Hvis du ikke har blitt frelst, så vil han ta den ifra deg så at du går evig fortapt. Men Gud har gitt deg frelsen for 2000 år siden. Men du må ta imot den. Er vi enige i det? Det tror jeg alle på, at alle i hele verden, i Guds øyne, vi som sier ja til Jesus, blir de frelst. Så fra Guds side så er frelsen ferdig. Men på samme kors så er helsen ferdig. Velsignelsen er ferdig, for han ble en forbannelse for at vi skulle ha en velsignelse. Hans velsignelse, Abrahams velsignelse. Det er jo fantastisk. Den er gitt oss allerede. Den er gitt deg, den er gitt meg. Vi lever i den velsignelsen alle sammen, hele tiden. Men sen må jeg lære meg, du må lære deg, hvordan plocker vi ut den velsignelsen? Hvordan tar vi ut den autoriteten? Du har fått mitt kreditkort som Lars sa, du kan gå og ta ut penger for du har fått koden også. Du kan bruke det som du vil. Bare bruk kreditkortet. Jeg har nok cash. Bare ta mitt rutane, så kan du nyte en uke fremover. Du får bruke hvor mye du vil. Sen er det ikke sikkert hun stoler på meg at hun kan bruke hvor mye hun vil. Men hvis hun hadde stolt på at hun kunne bruke hvor mye hun vil, det er klart hun hadde brukt det. Og litt sånn med Herren. Stoler på at Herren har gitt oss sitt kreditkort. Og det er signet på baksidan. Jesus Kristus står det på baksidan. Koden måste ju vara 7777 sikt. För alla kristna ska ju ha sånt. Ja. Men det är färdigt tegnet, det är färdiggjort. Så lär vi oss, så när vi befaler, när vi talar ut, så är det inte att vi befaler Gud att göra alla dessa tingarna. Men vi befaler omständigheten att lyda det han allerede har gjort. Vi befaler omständigheterna, sykdomarna, plagorna att lyda det han allerede har gjort. Amen. För han har allerede gjort det. Jesus kommer inte komma och dö igen för dina synder.
dine sykdommer og plager. Han kommer ikke komme ned for å gjøre noe om av de tingene, men når vi begynner å tale, så er han med der, for han stadfester sitt ord. Eller hur? Derfor er det like veldig godt som vi har gjort det, og kommer vi fortsette alt å gjøre. Det er ordet som er det som kan holde oss på sporet. Sen skal ordet føre til kraftgjerne, skal føre til mirakel, skal føre til åndens gjerninger. For hvis det bare er ord, så blir det ikke så mye av det. Men det er noen som bare skal ha tegn under. Ordet er ikke så jetteviktig. Ja, men Gud stadfester ordet. For ordet er Jesus. For det er mange som skaper mange ting. Det er mange som har tegn under, mange som har mirakel og som ikke er kristne. Du er ikke Jesus som får noen ære. Eller hur? Så mange som piskar upp ting, skapar en stämning. Men det är så viktigt, det är ordet som du bygger ditt liv på, och jag bygger mitt liv på. För hvis jag är ensam då, så kan jag ta till med ordet och få resultater själv också. För jag och Jesus är ute i majoritet. Sen tror vi på att vi mer och mer ska se extraordinära mirakel på mötena. Mer och mer som sker, ska se det. Är du med på det? Tycker det blir kul? När du ser det, vi ser det, blir bara mer med det blir hela taket. Så konferensen vi ska ha, Amazing Grace, har vi satt nu torsdag, fredag, lördag kväll. Tegn, under och mirakel. Varför har vi satt det som titel? Jo, för att vi kommer att se det. Och hvis du aldrig har sett mirakel förut, så kommer du se de tre torsdag, fredag, lördag. Sällsynt ska du se det länge för det, för det är en hel månad till. Det är ingen vits att vänta så länge, men de tre dagarna kommer vi se det här också. Vi sätter fokus på det. För det är nåde och tro. Allt är gitt oss nåde. Troen tar det som vi har fått. Koltbordet är däcket. Det är färdigt. Du har fått allt i Kristus. Ta det du vill. Vad har du lust på? Amen. Så växer vi in i mer och mer av de tingen. Men allt de här tingen är gitt oss i han. Filipperbrevet 2. Kan gå där då. Vet du hur länge jag har kvar? 6 minuter, bra, då hinner vi ta det nu. Filipperbrevet 2. Det handlar om Jesus. Jesus som var i Guds skickelse. Filipperbrevet 2:6. Vad är Efesierbrevet? Nej, Filipperbrevet. Filipperbrevet 2:6. Han som var i Guds skickelse hållde icke för ett tillrande gode och var lik Gud, men han utömde sig själv, tog på sin tjänares skickelse och kom i människors likhet. Och då han sin framträd var funnit som ett människa förnedrat han sig själv och blev lydig till döden, ja till döden på korset. Så Jesus han avklädde sin gudomshärlighet. Jag är villig att köpa hela världen tillbaka. Jag är villig att betala för all synd, all sjukdom, all förbannelse. Jag är villig att bli ett människa. Ett ganska stort steg. Ja. Så höjt älskade Gud hela världen. Vers 9. Därför på grund av detta har Gud höjt upp ett han och gitt han namnet som är över ett vart namn. För att i Jesu namn ska vart knä böja sig, dere som är i den himmelska världen, dere som är på jorden och dere som är under jorden. Och för att vart tunga ska bekänna att Jesus Kristus är Herre till Gud Faders ära. Amen. Det är fantastiskt. Alla namn som kan nämnas. Vad du än kommer med för namn. Om det är personnamn. Kong Harald. Napoleon. Ta vilket namn som helst. Eller om det är AIDS. Det är amputerade ben. Fötterna. Alla ting. Vad det nu kallas mycket som syndromer. Och det är syndrom på ditt. Och det är syndrom på datt. Alla namn ska böjas för namnet Jesus. Alla namn bör bekänna. Det är du som är Herre Jesus. Det är du som har vunnit. Hur ska den historien tillbaka till 1990, tror jag det var 1990-91, vi var i Stavanger. Det kom en karl från Nagaland, jag husker knappt var landet ligger. Men han fortalte om några nyfrälsta jenter. Det skedde så mycket så på några få månader så blev 90% av byen frälst. Det smällde till något helt otroligt. Och så drog några nyfrälsta jenter, de kom till en ö där de blev tagit till fånga. De här kunde knappt någonting. De visste knappt vad Bibeln var för någonting. Och så började de att fortälla om Jesus. Men han hövdingen sa att jag vet inte vad det pratar om. Jag vet att mina gudar de är starka, sa han. Så jag kommer ta av min ring här nu.
Og så kommer jeg legge den på bakken, og så kommer jeg tilbe han, og så kommer den her ringen sveve rundt i luften. Og så skal dere gjøre den samme. Og den som er sterkest, den skal vi følge. Det er en tøff utfordring som nyfrelst. Er det ikke det? Var du skremt nå? Og han begynte tilbe sine guder, hans kongering eller høvdingring, løftes opp i luften og begynner å snurre rundt i luften. Og sa, nå er det deres tur. Disse jenter, de visste ikke hva de skulle gjøre. De hadde ikke vært med på nesten noen møter hans. De var helt nyfrelst. Men så kom sangen opp. He is Lord. Han er Herre. Jesus er Herre. He is risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow. Every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Så de begynte å synge den sangen. Det samme som står her i Filippe brev 2. Og de sang den en gang. Skjedde ikke så mye. Andre gangen ingenting. Men når de begynte på tredje gangen, så løftes høvdingen opp i luften. Han snurret rundt i luften. Rundt og rundt. Og så ropte han bare, stopp, stopp, stopp. Det er Gud som er den største guden. Jeg og min stamme, vi skal følge er Gud. Det er normalt kristenliv, skjønner du. Det er det vi holder på med. Det er det som er den troendes autoritet. Du har fått makt, myndighet, delegert fra himmelen som jorden skaper. Meg har gitt all makt i himmelen på jord. Gå derfor ut. Varför ska du gå ut? För att han har all makt. Därför kan du gå ut med hans backing, med all makt i himmel och på jord och även under jord. Alla knän ska böjas, så ska bara ropa, det är Jesus som är Herre. Vad vi än möter, problem kommer vi möta, ting kommer vi möta, men allting måste böja knä likväl. I ditt liv, i mitt liv, menighetens liv, så ska det böja knä. Ikke for deg og meg, men for navnet Jesus. Ikke det fantastisk? Hvilken frelse vi har. Jesus gjorde alt fullkomment og perfekt. En gang for alle, når han tog allting på seg. Sen er du som aktiverer det. Voice activating. Kommer litt mer inn på det neste time. Vi begynner å tale ut det vi tror på. Og det skapes ikke sånn. Vi vokser inn i det. Vi har holdt på med det i 30 år nå, har jeg vært forkynner. Og det er klart, jeg ser jo mer og mer skje. Men det er mye mer å innta. Så jeg står ikke her og ser på meg hvor duktig jeg er. Nei, jeg har bare begynt. Jeg har knapt begynt. Jeg har bare skrapet på overflaten av det som kommer. Vi kommer se så utrolig mye fremover. Så det kommer sprenge de to hjerceller du har, altså. De to du har som bråker. De kommer bli sprengt i filler, vet du. Så du kommer flyte fra ditt indre. Kommer Guds salvelse kraft flyte gjennom deg. Självklart så hodet ditt med, men du kommer bli så chockad över hur mycket du kommer se framöver. Du kommer bli chockad och det kommer inte vara negativa, det är positiva ting som ska ske genom dig. Då tar vi på.